Jeg hørte et radioprogram i dag på Kompass, som jeg ofte hører på P2. Der var det prat om abort, og hvordan etiske dilemmaer data som bestemmer abortlover slik skal forholde seg til. Og da kan jeg si litt veldig kort om mitt eget syn på abort. Jeg er rett og slett for selvbestemt abort. Jeg mener at alle er ikke skapt for å være foreldre. Og alle skal heller ikke være foreldre, for det er en jævlig krevende jobb å være forelder. Og hvis det går gærlig i senga, hvis du koser deg med noen og sier kondomen sprekk, eller p-pillen svikter, og du blir gravid uønska, så mener du skal ha mulighet til å ta det bort. Det mener jeg er en menneskerett. Jeg mener at det ikke er noe menneskerett å få unge, men jeg mener at det er en menneskerett å ta selvbestemt abort. Ja. Når det gjelder antall uker og sånn, så har jeg ikke noe peiling på det, så skal jeg ikke uttale meg om grensa bør gå hen. For det har jeg null peiling på. Jeg vil bare si at jeg er for selvbestemt abort, da. Det kan jo være tilfeller der den blir voldtatt. Det kan være misbruk, overgrep og så videre. Og det kan være tilfeller der, som sagt, det er prevensjonsvikter. For ikke noe prevensjonsmiddel er 100% sikkert. Og skulle det gå gærlig, så er det veldig greit å kunne ta aborten hvis du ikke føler du er skikkelig eller klar for å bli forelder. Så jeg er glad den muligheten finnes. At vi har selvbestemt abort i Norge. Jeg synes synd på de landene som ikke har det. Der må du bære fra mungen, selv om du har vært voldtatt. Så det er litt av en jævlig skjebne å komme bort i. Men heldigvis har vi selvbestemt abort i Norge. Og hvorvidt vi skal utvide den eller innskrenke den eller hva vi skal gjøre, det har ikke jeg satt meg så nøye inn i. Så det er kun det generelle jeg vil uttale meg om, og det er abort eller ikke abort, liksom. Så sånn er det. Jeg har vel ikke så mye mer å si om den saken, egentlig. Jeg har aldri vært i en situasjon selv der partneren min har vært nødt til å ta abort. Men hadde jeg vært i det, så hadde jeg vært veldig glad for at den muligheten fantes. Og jeg kan si med en gang at den gangen eksen min ble gravid, så ytret jeg og ønsket meg at du skulle ta abort, men det ville jeg ikke. Det respekterte jeg. Men mitt ønske da var at hun skulle ta abort. For jeg følte ingen av oss var modne til å bli foreldre enda. Og vi hadde et ustabilt forhold med en del sånn vold og sånn for henne. Hun var en voldelig partner. Hun kunne slå meg, dytte meg, kaste ting på meg og sånn. Så jeg var veldig negativ til å få unge. Så jeg rådet til å ta abort, men hun var blankt bestemt på at hun skulle bære fra ungen. Og det gjorde det, og det gikk til helvete. Ungen døde. I krybbedød så var det en mening med det. Altså, jeg er ganske sikker på at det var en mening med at den ungen døde. Det har jeg tenkt veldig mye på. Det var skjebnen som slo inn. Ja, eller skal vi kalle det dårlig karma. Dårlig karma kan vi kalle det. For hun, partneren min på den tiden var ikke snill. Og når hun først var gravid og ikke ville ta abort, så gikk det gærlig med ungen kort tid etter at hun var født. Det føler jeg det var en herrens mening med. Men det er ikke om abortdebatten å gjøre. Det er bare et sånt tema jeg ofte kommer inn på når jeg prater om unger og slike ting. Og babyer og barnefødseler og sånn. Så kommer jeg veldig rett inn på min egen opplevelse. Rundt at partneren min ble uønsket gravid. Og så kom det en unge som hadde antageligvis epilepsi. Og så døde ungen etter 3 uker. Så det er et sånt tema jeg ofte bringer opp uansett hva det gjelder. Og det kom opp her i dag også, jeg skal prate om abort. For hadde hun tatt abort, så hadde vi sluppet mye sorg og dritt og ja, rett og slett mye sånn triste ting det hadde vi sluppet i. Hadde hatt i abort med en gang. Så jeg er helt klart for selvbestemt abort.